Hver annar enn Jesus veler å gløyma forstøyna for å fokusera på framtøyna. Hver annar enn Jesus hever sluka en kærlega til skapningssyn at han teker leire oppator i hendene, sider vitt og jo hikker vi vanruggen eion ettertøy for å byrja omator. Om det skulle missednast eina for enn, ja, så teker han det atter. Vi tålne, byrjar av nudjon, evna det til, så det kan være just som atlan hansara er vittig. Jesus lærkjera smiren, og henta avduging eier a fytla hjärsta okkara vi vån og takksemme. Tog menkan kunne vi se om man bere okkon vi Peter. Hvordan menkan svik og vidt ikke Jesus? Hvordan menkan svik og vidt ikke Jesus og evnokta og han tar i å stå? Samrøvan mittlen Jesus og Peter eier å gjøre okkom vogn. Tog Peter var ikke nega latt til at arbeida vi. Nei, men hovast hetta valgte Jesus å bytja kyrkjøsyna av Peter. Jesus gav ikke opp, men byrja i av nudjon. Byrja i at evna Peter til atter, så han kunde være til kjere som Jesus yngste at han skulle være. Et kjær som han kunde fytla kraft syna ui. Og i hånden leikjeras misens og vi trygg. Vi jo ikke anna enn mennesker, vi ødlom feilon og manglon som sluk innebæra. Men glede båskaperen, essenseren og i ødlom jo tann, at jeg snur seg ikke okkom, men om å leta god få løyve at mynda og evne okkom til, just som han vil, og som han vet best. Hentur hans å sleppa okkom ångantøy. Hvor så ofta vi så missednast, så vera vi verande, og i hans sterske hånden, og han gjør ångantøy opp vi okkom. Jesus innskjer evna okkom til vøker kjær, som kunne fytlast av kraft hansara. Vi kvørst kjennes det harsht, og strever å være i hånden til leikjerasmiren, til leikjerasmiren perfektionist. Han hever en avvise atlan til kvørst einstakt kjær. Men han veit eisene akkurat hvordan langt kjære tåler å være i hånden hansara. Og han sa vel ettertøy, du kjære virismikla ogn hansara, og han rita navnsut ut her, og samme hatt som listamaleren gjør vid målningssyn. Peter evnoktaren. Såleis kunne vi velja å suttje han. Etla vi kunne velja å suttje han som en mynd på at hovast menneskeslige føringar okkara, så vi i Guds hånden, og i hånden leikjeras misens. Og da det han som evner okkom til, så atlan hansara vi okkom løgt oppa forhånd. Og atlan Guds alltid glede, vogn, kærleidje, frigjør og liv og iverflå. Amen. Lov og tøkk og atlan heier være til gode varon, fægir sini og heilavon anda, som alltid hever være og alltid verur, ein sannur tru einjur god, halova vår fra fyrsta opphavet nu og allar ever. Lad nokon bia saman. Gåve himmelske fægir, vi bia fyrirgeving fyre,
at vi ikke elsker te av ødlun hjärsta, sal og sinne. Fyre gjev okkon og sutju nøye til okkon. Vi takkar der fyrir heila og årtutt. Takk at årtutt er det einasta som stendur fast i allar ever, og at vi tog kunne luita av det. Vi ber for taimon som ongan gåan heva. Lat deg sutja at jeg her er og öll velkommen, og til teker imot i öllun akkurat som vi er. Vær jeg sjukon og lat deg sutja at du grøyer. Vær jeg ansamødlun lat deg sutja at du er viner tarra. Vær jeg fatøkon og lat deg sutja at du er ruikur og gavemildur. Vær jeg foreldraleison og lat deg sutja at du er feir tarra. Vær jeg antjon og antjon mannen og lat deg sutja at du hever no mykje av kærleika til öll. Himmelske feir vi bi eisne for bøtnunum og taimon unko. Se du englanare ansa etter taimon og gjev foreldron heilajan visdom til å oppela teg og gjerne livande trygg av det. Vi ber for de kyrkjedunni her i landenum og ut atlan heim. Lad okon sutja at vi er hos systrar og brøvor ut her. Lad okon leggja dent av det som knyter okon saman og i stedet for det som skiler okon. Gjer okon til eit ut her. Vi ber til om å være tjatt heimon som prætika årtutt. Gjer dem og visdom og kraft fra ter til å prætika året rent og klorst. Salva deg vi heila von anda. Vi ber for førja landet. Led okon ångande gløyma hver krosseren i fledje okkara mestjer. Vi ber for ødlun som styra og roa. Gjev dem om visdom og styrke. Led gjørst og tar opp, så det spyrja te om rå, åren avgjerer vera tikknar som avurska liv okkara. Vi ber for de drottningene og familie og hennara. Hjelp til okkon å færa ut i heimen vi frie og kærleka, til gagn for det neste okkara og til æro for det. Amen. Så vil jeg nøyde høve til å takke av hjertet. Jeg var frøy som domprost, jeg var frøy som biskpe, og Bjarna Bæk domproste, og kyrkjeravnen for alle det og i våre vust mer. Jeg vante, vågne og be til at samstarv okkara skal være til røyka sikning for kyrkjefølge. Hjertelig takk.